Jeg heter Thomas. Og velkommen til annonseringen av de nominerte til Amandusprisen 2023. Vår nominasjonskomité har nå sett gjennom alle filmene som dere har sendt inn, og nå skal vi endelig annonsere de nominerte. Det stemmer, Live. 29. mars går årets Amandusfestival av stabelen her i Lillehammer. Det 36. gang dette blir gjennomført. Og det betyr at det blir masse filmvisninger, masse spennende verksteder og seminarer, fest og moro, og ikke minst utdeling av priser. Resten av programmet annonserer som ikke så lenge, så følg med på sosiale medier og nettsiden vår. I tillegg så har vi jo et tema om film og virkelighet, og hvordan ny teknologi som kunstig intelligens endrer måten vi opplever verden på. Betyr det at alt vi ser her nå kan være kunstig? Ja, akkurat nå så ser du på en sending som fullt og helt laget av kunstig intelligens. I tillegg har AI planlagt hele festivalprogrammet, plukket ut vinnere og... Virkelig? Neida, men du lurte litt nå. Ja, jeg gjorde det. Men årets festivalplakat er derimot laget av kunstig intelligens, og hvis du lurer på hvordan det gikk til, så kan du lese om prosessen på amandusfestivalen.no. Og så har vi faktisk hatt en manuskonkurranse gående, der årets tema har vært «Hva er virkeligheten?». Her har vi fått inn mange spennende tekster som har dykket dypt ned i virkelighetsmaterialen, og i dag starter vi med å annonsere de nominerte. Og de nominerte er... En fin tanke av Adrian Mikkelsen. En virkelighet eller virkeligheten virkelig av Nikolai Rushfeldt. La meg leve i flymodus av Elise Berg-Rønning. Noras virkelighet av Dina Kristoffersen. Sjelen av Mathias Birketvedt. Og vekket av stillhet av Eugene Fagerstøv. Gratulerer så mye til dere. Vi gleder oss til å høre mer om disse spennende filmprosjektene, men nå over til filmene. Og hvordan fungerer egentlig dette i års livet? Vi har to alderskategorier. Vi har Amandus junior for de som er under 16 år, og Amandus ung for dere som er mellom 16 og 20 år. Deretter så er filmene delt inn i forskjellige kategorier, der filmene vil konkurrere om egne priser. Juryen vil også dele ut fagpriser, og du kan være med på å kåre hvem som skal få publikumsprisen. Alle disse Amandusprisene blir delt ut på en storslått prisutdeling i Majorksalen 30. mars. Og skulle ikke filmen din bli lest opp her og nå, så er det fortsatt en sjanse til at filmen din blir vist på festivalen. Vi har en egen kategori kalt Runner-ups, med filmer som vi likte veldig godt, men som ikke akkurat nådde opp til den harde konkurransen. Disse får egne visninger, men vil ikke konkurrere om priser. Runner-ups blir annonsert i løpet av neste uke. Vi starter med Amandus junior. Her er alle de nominerte i denne aldersgruppen. A Kid's Dream. Ildsjel. Kari Skaker. Lyden av stillhet. Månens ansatte. Fotoshoot. Og Shutdown in May. Gratulerer til de nominerte i Amandus junior. Vi fortsetter over i Amandus ung, og vi starter med nominerte animasjonsfilmer. Curiosity, Legenden om Petter Esten, Lego Haunted House og Memory of Crimson. Det neste er musikkvideoer, og de nominerte er I dette huset, Faces, Spytter om det meste og Wither. Så er det dokumentarfilmer. Daredevil. Hvor går grensen for humor? Ludvig Antonio Jacobsen. Livet som tidligere Norges kjendis. Over skyene. Og Sykt flink pike. Og så til slutt. Her er de nominerte fiksjonsfilmene. Alltid farvel. Escorted. Hvor er far? Caitlin i Eventyrland, Middag, Midnattsbyen, Neuro, Stirredudens skodilemma, Støy og Tid. Og det var alle. Gratulerer så mye til de nominerte, og en kjempestor takk til alle som har sendt inn filmene sine. Vi setter pris på hver og en. Som sagt, dersom filmen din ikke ble nominert nå, så kan den fortsatt bli en del av runner-up-kategorien vår, som blir annonsert snart.
De filmene som ble nominert blir snart tatt kontakt med og får informasjon fra festivalen. Det var det vi hadde. Takk for oss, og så ses vi på Amandusfestivalen 29. til 31. mars. Ha det bra!